Hele verden er en scene hvor menn og kvinner spiller skuespill. Jeg skal spille Rosalind, som er nok en av Shakespeares feteste kvinneroller som han har skrevet. Hun er veldig skarp, smart, men charmerende. Det får jeg jobbe litt med. Og ja, det er liksom hun som styrer hele plottet i land, på en måte. Hele første akt med all handling, det er på hoffet med alle intriger og alt mulig, som ender med at en gjeng fra hoffet ender oppe i denne skogen. Man tenker ikke konsekvens eller noen ting av det intrigespillet som var på hoffet. Man er bare helt fri til å følge impulsene sine som man vil. Så veldig glad for at Bertine er med. Hun skal spille Hymen, som er da guden for ekteskap. Og det blir da Hymen med band som skal følge oss gjennom hele historien. Herregud, jeg har jo fått så mye spørsmål nå. Shakespeare, og hvorfor ikke begynne med noe litt mildere? Men det er livet selv da, som banker på, ikke sant? Som spør om man har lyst til å være med. Og det hadde jo vært helt katastrofalt å si nei. It's fine with me.